Dagsnytt klokken 12. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene, som pågikk i hele går, forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, riktig god morgen. Hvis det er noen som kan se noe godt med han da. Jeg ser vegg-til-vegg tåke. Akkurat det samme som vi hadde i hele går. Og jeg ser blikkstille. Det blåser som vanlig ikke i det hele tatt her. Det er blikkstille. Så den tåken kommer til å ligge i hele dag. Ja. Dette her blir en svært god og kort, jeg vet ikke om man engang kan kalles for kaffeblogg, jeg vil heller kalle det for værblogg. Jeg skal i hvert fall se på vær i San Miguel de Salinas, og så blir det vel vær i Stavanger også, og så får det vel holde med det, tenker jeg. Men først over til Ove. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, i dag så skal jeg en liten tur til Madrid, så jeg blir nødt til å ta været tidlig før solen står opp. Det blir 19 grader i dag, og halvskyet for det meste sol. Nettemperaturen ligger på 11, og vinden rundt 5-6 meter i sekundet. Ha en riktig god dag alle sammen, så snakkes vi i morgen. Ja, god tur til Madrid, Ove. Selv synes jeg nesten at Madrid er noe drit. Men det synes jeg om alle storbyer. Storbyferie er ikke noe for meg. Men du drar det så ofte at jeg skulle nesten tro at det var noe mer enn ferie. Det var andre gangen bare på et lite øyeblikk du drar til Madrid nå. Ja, jeg legger meg ikke opp i hva du holder på med privat, men jeg håper at det er spennende og vellykket forretninger du holder på med i Madrid. Forretninger, det holder vi ikke på med så mye i Merida. Det har vi gitt opp fullstendig. Håpte jo en gang at vi skulle klare å etablere både norsk radio for hele Spania, og lokal-TV for Merida. Men that was just a dream. That was just a dream, that's me in the corner. Ja, nei, jeg var nettopp på karaoke, det sitter vist litt i. Helt til slutt så skal vi se litt på Lionair. De er ikke så glad i Boeing. Ikke om Boeing er glad i de heller. Jeg skal høre et innslag fra DD Aviation. Men først så skal vi i hvert fall en tur ut. Tenkte en tur bort på Balthazar. Så heng med, så kommer det være fra Stavanger også etter hvert. Se der, ja. Se hvem som har kommet tilbake. Ja. Ser dere? Ser dere hvem som har kommet tilbake? Ja, var velkommen tilbake. Hvis du ser på gatekunstgalleriet så er det ingenting utstilt der akkurat nå. Så det er vel på tide å få til en ny utstilling, tenker jeg. Dagens utstilling i galleri dagens søppelkunst. 3 lystige klovner i grønt, på grønn bakgrunn i alle fall. Det er et telekortarbeid av den kjente søppelkunstneren Knut Larsen, kanskje best kjent som Krøllen. Og som dere ser så er været her på
kunstgalleriet på søppelinstallasjonen. Veldig bra. Jesus. Der bor Jesus. Det mange som har lurt på. Hvor bor Jesus? Jesus bor der. Jesus han driver denne her treningsstudiet for damer. Det det Jesus som driver. En kul mann Jesus, absolutt. En av de kulere. Så får vi se hva som skjer med kunstutstillingen i dag. Hvor lenge tid det tar før noen, holdt på å si, skal vi si, kjøper den. Jeg vet ikke om det var noen som kjøpte den, men jeg tviler. Se her, hva Sigurd har gjort. Malt, og det ser jo ut som en ny og bedre verden. Ja, vi ønsker Krøllen lykke til med dagens utstilling. Håper det nå blir utsolgt temmelig fort. Jeg ser at Knut han liker det der med utsolgte kunstutstillinger. Jeg synes det er kjekke greier. Ja, som sagt, vi er på vei til Balthazar. Visste du at Lion Air var et stort flyselskap? Jeg trodde at det var et knøttlite flyselskap. Det skal vi høre litt mer om fra DJ Aviations helt til slutt. Nå skal vi på Balthazar. Så akkurat er i ferd med å åpne. Så dere får se noen bilder fra Stavanger. Så straks sånt de er ferdige å spille. Ja, det så ganske kaldt ut det været der i Stavanger. Og det er ikke så veldig bra her nede i dag heller når det gjelder temperaturene. Derfor så har vi forflyttet oss her til Casa Flores, hvor det går an å sitte og drikke øl midt i solen. Ja, vi har jo vært plagt av toget her i hvert fall i hele går. Og egentlig det har vært dårlig vær i flere dager, så vi fortjener dette rett og slett. Skål! Jeg vet ikke om det er så mye mer å fortelle om i dag. Det blir jo sent nok før dette blir lastet opp på YouTube. Det har jo blitt veldig komplisert nå. Vet dere hvordan jeg må gjøre det? For at det ikke skal være mulig for muslimer å trykke på denne kanalen. Altså, jeg må først laste det opp til YouTube, sånn unlisted, sånn at ingen kan se det. For at fra mobiltelefonen så kan jeg nemlig ikke... På mobiltelefonen så er det ikke tilgang til alle innstillingene på YouTube, så det er enormt stress, altså. Jeg må laste det opp unlisted, så må jeg på den der 7 år gamle PC-en min, må jeg laste det ned. Og så kan jeg laste det opp offentlig, for da går det ikke an for muslimene å drive farenskap. Ja, det var alt for i dag. Dere får ha en riktig god dag. Nå kommer det litt om problemene med... Eller, dere får høre hva DJ Aviation har å si. Jeg vet ikke om det er problemer med hverken
Boeing eller med... Jeg har mest tro på at problemet ligger hos dette her Lion Air. Det er jo ikke vestlige, eller hva? People 851, turn right heading 180. 14 Papa, turn right 245, report localized established. Hey everyone, welcome back to DJ's Aviation. Something I've seen feature quite a fair bit in the comment section below my videos covering the aftermath of the 737 MAX crash is the impact it would have on the 737 program on a whole. While we've sadly seen multiple crashes this year, a number of people believe that because the MAX is such a new piece of technology, it could impact the order book. In new developments, the co-founder of Lion Air, the airline which saw their 2-month-old 737 MAX go down, spoke on the aircraft, and also Boeing, noting that as an airline they were extremely upset with Boeing and how they were dealing with this. He believes that what Boeing is trying to do is deflect the blame of the crash off them and putting it onto Lion Air. Since the crash, the relationship between the two has rapidly dropped, and now it's being reported that they may look to slash their orders for the 737 MAX. Before the incident, Lion Air had firmly placed their faith in the MAX with a whopping 200 or so orders placed for the 737 MAX 8 and 9, and a further 50 placed recently for the 737 MAX 10. While the relationship between the two is becoming a factor to the cancellation of some of their 180 plus unfulfilled orders, Lion Air have quickly realised that they've ordered essentially far too many aircraft and simply cannot handle that many with their operations. Industry sources who wish not to be named noted to Reuters that even in 2017, the airline were eyeing deferrals on their 737 MAX deliveries to try and cope better. Blame in an incident where almost 200 people died is an extremely sensitive thing, and can impact airlines for decades to come. When Boeing released their official statement regarding the preliminary investigation, they very openly noted that this aircraft had experienced faults on multiple flights before the one that inevitably went down. Even the day prior to the crash, pilots faced the same problem as JT610 faced. However, those pilots were able to cope with the issue and safely landed the aircraft. The statement, which was outlined by Boeing, hints at putting blame on the mechanics who failed to attend to the issue or contact Boeing. While over at Lion Air, the concern is that Boeing never outlined the new system that resulted in MAX aircraft having its nose pushed downwards when the sensor read irregular information. With rumours that they could defer orders or even cancel some from the MAX family, many have responded to this by highlighting that Lion Air could look to switch to Airbus and their A320neo aircraft, a move that would deal a blow to the 737 MAX order book, but it would also free up delivery slots for other MAX customers. Are there any more positives to a cancellation? Reputation-wise, yes. If Lion Air were to cancel some of their remaining MAX orders, it would mean that Boeing would face less of an impact on a media aspect across the industry, in turn probably not hampering their reputation as much as what's currently going on now, you could argue. However, Lion Air, according to a number of financiers, have not actually committed to any advance payment for a number of their 737 MAX aircraft. The payments, though, have only come in for aircraft that they intend on receiving in the next couple of years, not ones for down the line. Ultimately, this situation between the two parties is tense, and news of a cancellation of orders isn't necessarily unexpected, but is certainly intriguing with everything else currently going on following the crash. Let me know your thoughts on this. Do you believe it would be a good move or a bad move? Or is it just going to be another thing that will quickly be forgotten and the orders will just remain? Let me know down in the comment section below. I'd like to thank you very much for tuning into this video of mine, and I do very much look forward to you all joining me in the next one. Tine, hun holder på med arbeid. Hun er ferdig snart. God kveld. Takk for nå. Moscow in flames, missiles headed toward New York. Film at 11.
If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. All we are saying I'm not wearing any pants. Film at 11.